heter Guro Kvifte Nesheim, og akkurat nå holder jeg og Floating Sofa Quartet på å lage en konsert som heter Kystnært. Mange av de slottene jeg har spilt siden jeg var liten, var egentlig kystmusikk. Og jeg har egentlig ikke dykket inn I de ordentlig bevisst før, og hatt litt andre prosjekter jeg har holdt på med, med mer haringfjell-slotter fra dalene. Men så kom jeg ut til kysten og ble påminnet om at jeg egentlig har hatt med meg masse musikk helt fra jeg var liten, fra der ute. Så var jeg I Farsund og kjente sånn, de slottene der hadde jo vært veldig kult å høre sånn som Floating Sofa Quartet ville ha spilt. Så da tok jeg kontakt med Floating Sofa Quartet og spurte om de hadde lyst til å være med. Nå vi her og lager musikk sammen. Høsten 2023 så kommer prosjektet Kystnært ut. Og det da slotter fra kysten av Agder og lignende slotter fra svenske kysten, danske kysten og finske kysten.